Husk at vi tar opp posten når vi kommer igjen. Ja. Det er ikke sommeren, det. Det er ikke. Jeg får lyst av oss. Ja, det. Stakker litt etter mye mer hold. Jeg får ikke to lager på denne vater. Ja. Jeg er spent på det. Jeg skal ikke spent. Takk til den. Det er veldig lurt. Det er villa da. Vil ikke gå og kappe til den hvis jeg ikke må. Du skjønner. Jeg går jo på kunde nå. Ja. Den var redd å fylle på til middag da. Det er sikkert noe thai-greier. Kanskje det er frust. Kanskje det er baguette. Det er grønt å være her. Ja, det er mye penere. Ser du det? Det er så grønt, det er grønt nå. Ja. Det er mye penere. Men det sive. Så er det for gress foran. Se. Man har lært litt da. Det samme her, ser vi. Det er det samme, da. Det er bare den her kappa vinduet. Åja, sånn. Utløpt her. Ja. Sånn lamelser, ja. Ja. Men nederst har de kjørt på byen. Ja. Det blåser litt, men ser det. Skal du ha noen? Ja, vel. Fin jakke, ja. Deilig. Da har jo alt ute. Ja. Hvis denne her. Hvor er det han, han som bodde i Perlenbordet? Nei, det er ikke her det. Her. Ja, han som flyttet denne bolken. Åja, nei, det er den andre det. Han er Ronny. Han bor i neste han. Skjære. For det er lavt. Smalt og fint her. Før vi gå ut og stranda rundt. Vi får se om det er høyvann eller lavvann.
Det er mest ut som det er laden. Jeg tror det. Nå er det inn hjem. Ja. Du har fått bakt med det i dag, da. Nei. Det er han i gang, han da. Han synes det var moro. Koselig. Ja, du... Du så det ikke. Jeg merket det. Her er det fint å gå. Og nå er det lavvann. Ser du det? Det er veldig lavvann nå. Ja da, ja da. Skal det, skal det. Nå er det et glipp. Ja da. Ja, så lagt man der utover. Jeg ser jo det skjæret der ute. Det er det de kaller det skjæret. Det er en stein, trøkk 16. Det er så mange som har gått på den steinen. Trøkk 16. Vi går rundt om lille stranda rundt. Hvorfor det? Nei, det er jo tørt. Det er jo lavvann. Det er jo ikke noe vann der. Jeg gikk der her om dagen, jeg. Det var ganske fint der om det. Hvis vi trenger småsteiner, så er det her. Vi kan gå opp her, Randi. Så tenker jeg ikke på det.